Så når jeg får til denne koden da, så ruller vi litt ned, og der står det at vi skal bruke en funksjon som heter join, på norsk sett sammen. Og så skal vi bruke vistekst. Så vi finner det. Først går vi på, vi må trykke på den her avansert for å få frem de her tekstsakerne. Når jeg da trykker på tekst, så kan jeg ta med sett sammen saken ut. Og så på basis her oppe så finner du vistekst. Sleng den inn der og den inn der. Og det første som skal stå er ingenting, altså bare et gåseøye med et hull inni, og så skal det stå faktor 1. Det får du til ved å trykke på variabler der, altså ta faktor 1 og trekke det ut dit og slipp den akkurat der. Så det stod at man må trykke på tannhjulet for å utvide blokken. Det betyr at for å få det som er ned igjennom her, så må man trykke på det tannhjulet der. Så hvis du trykker der, ser du at jeg har bare to items i denne join-greia. Men jeg kan trekke inn flere. Og vi trenger vel fire, så vidt jeg så. Så ser du at det utvides ned igjennom her. Trykk på tannhjulet igjen, så forsvinner det der. Jeg tror vi trenger enda en, for jeg liker. Sånn. Og det vi skal ha nå er tekst igjen. Så jeg har en sånn uten noe i. Og der skriver det bare gange. Den bruker kryss. Det tror jeg er greit. Og så skal vi ha faktor 2. Så skal vi ha tekst igjen, den her, og inni den skal det stå lik. Så jeg har gitt det her programmet navnet gangespill, og skrevet det inn der, ved å trykke på stopp og start. Nå ser du at det skjer ikke noe med før vi begynner å riste på kortet, og da kommer det opp 4x7 lik. Så programmet virker. Og da kan vi gå videre med å programmere. Vi ser hva det står her. Dette er gjort. Testprosjektet, og det har vi gjort. Det lastes ned til en fil som heter MikrobitHex. Men det trenger du ikke å gjøre, fordi du ser at i Mikrobit nå, kanskje annerledes før, så kan du bruke den her til å simulere hva som skjer. Og hvis du vil vise det i fullskjerm, så kan du trykke på den knappen. Men akkurat nå så tar jeg opp i en liten skjerm på dataen, så jeg kan ikke vise i fullskjerm hva som skjer. Men sant, hvis jeg viser, tar litt fatt i det kortet og rister det. Så lager den tilfeldige gangestøkken. Man trykker på skjeknappen også. Nei, tydeligvis ikke. Kjør programmet. Trykk på skjeknappen. Da virker det. Så det virker det programmet så langt. Skal vi se litt videre i neste video.